Tusenvis av toppmodellfans i sjokk etter at den tidligere deltakeren Mirjana Puhar ble funnet død i North Carolina tirsdag. Puhar, som ble 19 år gammel, ble funnet død sammen med sin kjæreste og en venn av de to. En 19 år gammel mann nå siktet for tre tilfeller av overlagt drap. Toppmodellprogramleder Tyra Banks har uttrykt sin sorg i en pressemelding. Hun var en veldig lovende ung kvinne, sier Tyra ifølge i Online.